Ja, velkommen til Forum i dag, Norgedags ukentlige TV-program her fra Forum Kino i Bergen. Takk til deg som følger oss hver eneste uke, og kanskje det er noen der som ser oss for første gang. Norge i dag, kristen ukeavis med base her i Bergen, og opptatt av vekkelse, samfunnsreformasjon, Israel, misjon og veldig mye annet. Og i denne anledning så har vi med oss en dame på besøk i dag som heter Unni Instefjord. Velkommen skal du være. Takk for det. Du er aktiv i arbeidet med å hjelpe folk i Ukraina som sliter. Og det skal vi snakke om, men først vil jeg høre din personlige historie, hvordan du kom til tro på Gud. For du kommer fra Øygarden utenfor Bergen. Ja, det stemmer. En kristen kultur på alle vis, og med lange tradisjoner med bedehusliv og så videre. Og dette var du en del av i unge år. Ja da, det stemmer. Jeg gikk på søndagsskole på Rong, der jeg vokste opp, og der var høydepunktet. Vi hadde søndagsskole hver søndag, og søndagsskole var høydepunktet, for det var alle unger som gikk der. Og da fikk vi høre om Jesus, og det var viktig for min oppvekst og videre i livet. Tok jeg imot Jesus da som ung, og det var ikke sånn direkte innbydelse, men jeg sa, jeg vil følge deg. For det var så fantastisk det som ble fortalt om han, og det som ble referert fra Bibelen. Så, ja, så var jeg, gikk i menigheter i Bergen, litt i Frelsesarmeen, litt i Tabernakle, og så flyttet jeg til Sørlandet og fikk en fantastisk, jeg var i Kvinesdal der, og hadde da vi var med å starte en barnehage. Gikk på evangeliseringskurs. Men så ser en viktigheten av å ha en menighet å gå til. For når jeg flyttet hjem igjen, så hadde ikke jeg det. Og da ble jeg en frafall. Og det var et forferdelig tungt liv. Det var grusomt. Jeg hadde det godt på alle måter, materialistisk, og hadde en fin familie. Men det var den tomheten inni her som var så forferdelig. Og mange ganger så tenkte jeg, nå er Jesus skuffet over meg, for at jeg har gitt ifra han. Men så var det noen i menigheten i Sion, som så hva jeg hadde da. Så sier de, har du det bra? Ja da, jeg har det bra, men hun så at jeg ikke hadde det bra. Så det ga seg ikke. Så var det på et møte når det gjaldt innsamling til Ukraina, med Halvard Hasteløy. Og da fikk jeg et nytt møte med Gud. Og da kom kallet uten at jeg merket det, at jeg skulle ta meg av og hjelpe, være med i hjelpearbeidet i forbindelse med Sion, Øygarden. Og vi samlet inn klær, og vi var med hele året da. Men så plutselig så fikk jeg en innskytelse, og det vet jeg var fra Gud i etterkant. Kom julepakka. Og så tok jeg kontakt med han, og så har vi holdt på da i 4 år. Dette her er det 5. året vi sendte julegave. Ja. Så du kom tilbake til Gud og fikk kallet til dette arbeidet samtidig? Ja, det stemmer. Og fikk gå inn i en fantastisk menighet i Sion, Øygarden. Det er en liten menighet, men brenner for Jesus og brenner for misjonen. Og en menighet som brenner for misjonen, det tror jeg Gud velsigner på en spesiell måte. For det at det er et sånt engasjement. Og jeg tror også de ufrelste ser at vi er ikke bare en sånn koseklubb. Vi er en menighet som brenner for andre, som vil andre vel, både i Øygarden og andre, men også misjonen er viktig. Det er til Guds hjerte. Ja. Og det har vært mye av ditt liv disse siste 4 årene. Ja. Og med utgangspunkt i menigheten og å samle inn til disse. Fortell litt om forholdene i Ukraina. Folk vet jo en del om det, og Østeuropa i sin alminnelighet, at det er mye fattigdom og sånn. Men hvorfor trenger de vår hjelp? Det er jo et moderne land på mange vis og så videre. Ja, det er jo det. Men jeg fikk jo invitasjon, for vi var, da begynte litt med at vi var en nattevaktsklubb, jeg jobbet på nattevakt da, så skulle vi sette litt fokus på dette her med hjelpearbeidet, for det begynte litt med at folk kastet klær, sant?
Og da sier jeg, det går bare ikke an, for det er så mange som trenger det. De har ikke klær. Og når vi så de filmene ifra hjelpearbeidet, som altså, de kledde på nakne unger, de gikk med plastiposer på beina, og de var blåfrosne. Det gjorde et uslettelig inntrykk på meg. Og da satte vi litt fokus på det. Og så begynte det sakte, men sikkert å ta form. Og så fikk jeg hadde vi en journalist som kom fra Vestnytt. Og så sier jeg til Hasseløy, det hadde vært så kjekt å være med og delt ut. Ja, det er greit, sa han. Du kan godt være med. Wow, tenkte jeg, den så jeg ikke kom. Ja, ok. Ja, tar du utfordringen, sier journalisten. Ja, ok. Men så gikk det noen år. Og så bestemte jeg meg på et møte. Hvis han kommer ned og sier til meg, blir du med nå, uten å hilse på noen andre, så er det jeg klar. Og det gjorde han. For det var så usannsynlig. Men han gjorde det. Han kom rett ned og sa, blir du med nå? Og da ble jeg med da, i mai. Så hadde jeg friveka, så var jeg med der. Og det var en forferdelig opplevelse. Ja, fortell om de inntrykkene som du fikk. Ja, da var vi på barnehjem, og da tok de for seg hver eneste unge. Den har det sånn, og den blir mishandlet. Den fant vi i et skur, den fant vi på søppelhaugen. Så det barnehjemmet samarbeider da med Hasseløy og Open Heart. I tillegg til at med myndighetene, sant? At du kan ikke bare ta en unge inn på barnehjemmet. Du må ha en viss formalitet allikevel, selv om de er fattige. Og myndighetene kom, sant? For de vet ikke hva de skulle gjøre med dem. Og det er vel en 250 barn nå på det barnehjemmet. Og da, å høre de historiene, det er så forferdelig. Og så tenkte jeg, ok, kanskje vi skulle jobbe her på det barnehjemmet. Men det er ikke der vi kan gjøre jobben. Det er hjemme med å samle inn klær til dem. For det er til Guds hjerte også at vi skal kle de nakne. Det står det jo klart om i Bibelen. Og ta oss av de som sulter. Så da ble jo engasjementet enda større. Og vi var med på søppelhaugen og hadde sang for dem og vittnet. Og vi så hvor de strever. Gikk og samlet flasker på søppelhaugen. Og så sa de, ikke ta bilder av oss. Men jeg sa, vær så snill, vi må få lov å ta bilder. For at de hjemme tror ikke at det er så gale. Det er en ting at vi forteller det, men når de ser det med egne øyne, sant, så er det helt annerledes. Mm. Så vi tok bilder, og vi har vært på skolen og vist det. I tillegg så var det en gutt som hadde falt ned og lå på en sofa, og moren var syk, hun hadde kreft. Og han, det var mange skjebner, men han gikk rett i hjertet på meg. Det måtte bare gå ut. Jeg tok to bilder av han, og så gikk jeg ut. Og der sto jeg utenfor og grein, og de andre som var med fra bibelskolen på Varna, de lurte på meg hva det var for noe. Nei, det var et eller annet, jeg kunne ikke forklare det. Men han gikk rett i hjertet. Og siden, så nå er det 5-6 år siden, og siden har vi holdt kontakten. Ja. Og i sommer så traff jeg deg på flyplassen. Ja, det stemmer. Da stod du og ventet på gjester fra Ukraina. Fortell om det. Ja, det stemmer. Etter møysommelig papirmøller så klarte vi å få han i rullestol, pluss kjæresten, pluss et annet kristen ektepar. De hadde vært gift et år, som var i den menigheten da. Og de bodde hos oss i 20 dager. Og det var en fantastisk opplevelse. Han som satt i rullestol hadde aldri hatt pass, hadde aldri vært utenfor, jeg vet ikke om han hadde vært i Kiev en gang. Og det var så kjekt å bare kunne ha dem på besøk. Og holdt på å si, for han opp, han hadde masse liggesår, og vi fikk tatt hånd om han. Pluss at han ble en kristen i mai da, før han kom, så tok han imot Jesus, han og kjæresten, på et møte. Ja, og når vi begynte dagen med å lese i Bibelen med han og med deg, alle fem satt vi der om morgenen og fortalte hvor viktig det er å lese Guds ord og be. Så han, jeg får jo meldinger og sånt, God bless you, og Gud vil ordne opp i dette her, og det har han gjort. Og jeg sa da, jeg hadde aldri kunne engasjert meg i deg
hvis ikke jeg hadde hatt en Gud som er interessert i deg. For at han, vi er hans kanaler til å hjelpe. Sant? Og hvorfor han er på mitt hjerte, det vet bare Gud. Men det er fortsatt et engasjement. Og vi har menigheten har bedt for han. Og jeg er jo sånn, vi har fått bilder av han, og vi har lagt bildet på en stol. Og så nå trenger han hjelp. Nå har han smerte. Nå har han det vondt. Kan vi be for han? Og menigheten har engasjert seg. Så når de da kom på besøk, og vi hadde da en avslutning, sier hun. Og der kom alle. Oh, hello, Sergei. Og det var nesten så de kjente han. Ja. Sant? Og han ble jo veldig paff. Hvordan kjenner de meg? Men vi har bedt for han veldig masse. Mm. Ja. Og bønn, det nytter. Det ja. Ser vi. Ja. Noen av de fleste her som har fulgt med Ukraina i nyhetene det siste året, har jo fått med seg denne situasjonen på Krim-halvøyen, ja. Der Russland har gått inn, og det har vært krigstilstander. Mm. Gir det ringvirkninger i den delen av landet som dere arbeider også? Ja, absolutt. Nå siste gang jeg var nede i mai, da så vi mødre og barn som kom til suppekjøkken, så de deler jo ut mat, sant? Et varmt måltid. Og der så vi, de bodde ute, mange av disse mødrene, med barna. Og det er intern flyktninger som kommer ja, fra Krim ja. Til det som er igjen av Ukraina. Ja, de kom inn i landet, og de bare strømmet til disse her suppekjøkkenene og fikk mat og kle og omsorg. Men de kunne ikke huse alle, så mange bodde ute. Så det er en forferdelig situasjon. Men det er veldig lite fokus på det, sant? For det at Ukraina har vært fattig lenge. Men jeg vet at det er mange hjelpeorganisasjoner, men i media er det lite om det, sant? Og det er en grusom situasjon de har. Og menigheter deler jo ut mat og klær til dem. Og derfor er, når vi da informerer selvfølgelig i Øygarden og omegn, at de trenger klær, de trenger varme klær, de trenger sko, de trenger alt. Og vi har også innsamling til fengselet, for vi har vært i flere fengsel der, og de hadde sånne forferdelige tilstander at vi fikk jo helt bakoversveis. Der lå det 60 mann på et rom, altså et ganske stort rom i køysenget. Og de hadde gamle, som jeg sier, kvetel. Det er et ullteppe. Mm. Så vi lagde til en kvetelaksjon i Sion Øygarden. Og det var 950 fanger, og vi fikk 800 kvetler, pluss, da slutter vi å telle. Nettopp. Der kom det sengetøy, og der kom det til det fengselet. Så det var en fantastisk opplevelse og et engasjement som fikk fram tårene. Og ja, det var helt utrolig. Ja. Ja. Nå nærmer det seg jul, og da skal alle i Norge skal feire. Men du som driver med hjelpearbeid, du har høysesong. Ja. fordi at julen skal være en høytid der man skal kunne glede andre. Fortell om det som dere holdt på med i det siste, og det som foregår nå. Ja, julen begynner egentlig for oss i Øygarden, kanskje i mai-juni. Da begynner vi å pakke inn julegave. Og da er folk engasjert med å strikke, og de strikker hele året til julegaveaksjonen, så vi hadde startet for 5 år siden. Og folk strikker, så vi begynte på et lite rom, men det har bare eksplodert. Flere rom, vi har en pakkesentral der vi pakker, og vi har et lager. Og vi må bare prøve å organisere så best vi kan for at det skal være plass til alle, og det er plass til alle tingene vi får, både leker og klær. Så det vi gjør er at vi klær opp et barn helt ifra innerst til ytterst. Bukse og truse og genser og huet. Og da sitter disse her som pakker, og vi som finner fram sammen farger som passer. Så av og til så hører du ifra, «Åh, du må komme her og se!» «Hva da? Se hvor flott dette passer!» Til og med lekene, sant? Og det er så gøy, og det er så engasjerende. At vi lar oss begeistre, og da er du på rett spor. Når vi allikevel har holdt på i 5 år, og vi lar oss begeistre, og tårene kommer. Det er ikke få ganger vi står og griner av glede, selvfølgelig, for det som folk gir. Det er så flotte ting de strikker. Og nå var jeg nettopp på ture, og det var en eldre dame som ringte til meg, og så sa hun, jeg har 35
par labber, sant? Og hun er ikke så helsig. Men hun strikker, og da sier hun, jeg ber for hver labbe jeg er ferdig med. At disse her skal varme, og at disse her ungene skal få møte Gud. Og det, da blir jeg helt begeistret, og det er sånn det skal være. Og det er mange som sier det, jeg ber for dem. Det er ikke bare å strikke. Og så tenker mange, ja, det er bare en julegave, men det er ikke det. Det er en hilsning fra Gud. Og vi legger inn et sånn liten sånn brosjyre, der det står Gud elsker deg, på ukrainsk. Nettopp. Selvfølgelig. Ja. Det må jo være på ukrainsk. Så det har vi fått, når jeg var der nede, så kjøpte jeg sånne på en bokhandel, kristen bokhandel. Så fikk vi noen å kopiere det. Og har stensilert opp så mange i flotte farger. Og det betyr at jeg tenker det er mange barn som har det, har masse vold, masse drikking hjemme. Men så er det en Gud som ser dem allikevel. Ja. Ja. Og det er det disse julegavene handler om. Det er ikke bare at vi skal kvitte oss med ting, eller at vi skal få god samvittighet. Men jeg tror at både Øygardsfolket og på Askøy, og at det er Gud som setter sammen dette her. Det er ikke et enmannsshow. Det er fantastisk å være i en sånn tjeneste. Jeg hadde aldri trodd det ble sånn. Og mange sier at her er det godt å være. Og en annen ting, når vi er og pakker, så må vi sette på alarmen, for klokka kan bare bli 10 og 11. Så nå har vi blitt enige om hvor lenge skal vi holde på å pakke i dag. Ja. Ah, ok, 9. Ok, da setter vi den på 9:15, sånn at vi kommer oss hjem igjen. Og det er ikke tull engang. Vi er så engasjert, vi glemmer å ete, og vi bare går på, sant? Så vi kan være for eksempel en hel lørdag, eller en ettermiddag. Mange kommer hjem fra jobb, og så sluker de maten, og så er det å pakke. Ja. Ja. Fantastisk spennende å høre om arbeidet, og, ja, og merke hjertet som brenner bak. Vi ønsker dere lykke til. Takk for det dere gjør, og er med å skape jul og varme, og sender Guds kjærlighet til Ukraina. Mm. Takk for at du kom i studio. Takk for at ja, du kom. Da får vi Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen. Og menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner nå like før jul. Er det ett spørsmål som virkelig begeistrer meg og får meg til å tenke etter hva jul betyr når vi nærmer oss hver eneste jul? Og det ligger i titel på Norge i dags første signalbok av James D. Kennedy. Og det spørsmålet lyder slik. Hva om Jesus ikke hadde blitt født? Hvordan hadde verden sett ut om Jesus ikke hadde blitt født? Og gjennom 20 kapitler så viser han at det ville ha blitt en totalt forskjellig verden. Mye mer radikalt forskjellig verden enn Human-Etisk Forbund og alle de sekulære som vil gjøre Norge til en sekulær stat, i stedet for at vi har et klart kristent verdifundament for vårt demokrati, for vår parlamentarisme, for maktdeling, som kan være medisin mot alle totalitære tendenser som ligger i forskjellige utgaver av islam, i forskjellige utgaver av sosialismen, og i andre ideologiske tankebygninger som kommer strømmende til oss fra hele verden. Der står kristendommen med Jesu ord, som en tysk historiker sier det, en av Tysklands fremste historikere, at når Jesus sa at vi skulle gi Cæsar, altså keiseren, det keiserens svar, og Gud det er Guds er, så delte han makten slik at det ble forskjell på staten og på det private frihetsrom som borgerne hadde. Det ble ikke en stat som dekket alle områder av livet og bestemte i detalj fra hvordan vi knyter skolissene til hvordan vi tenker og hvordan vi ytrer oss hva vi skal si. Vi kan takke Jesus for det. Han avskaffet dette totalitære tankesystem der én makt skal herske både over samfunn, over kirke, over alle livsytringer, over det som er
offentlig over det som er privat. Og det er jo store tendenser til at den moderne staten også eter seg inn i det private livsrom. Og Barack Obama har for eksempel klart å produsere 800 000 nye sider. Ikke lover, men 800 000 nye sider med lover og forordninger den tiden han har vært president. Ikke engang de gamle romerske keisere klarte å produsere så mye. Når Gud sendte Moses opp på et fjell i Sinai for å motta de lover som menneskeheten trenger for å fungere, så kom han tilbake med 10 bud. Det er det mulig for folk å praktisere. Hvem som kan praktisere 800 000 nye sider med lover og forordninger, ja, det kan ikke engang et juristkontor med 100 ansatte. Så det er et statssystem fullstendig på feil vei. Vi trenger et enklere liv, og vi trenger å bevare vår frihet som enkeltindivider og privatpersoner, vår eiendomsrett og alle våre andre friheter. Sannheten er den at hvis ikke Jesus hadde blitt født, så hadde vi hatt utelukkende totalitære samfunn. For han var den eneste som sa at vi skulle skille mellom lydigheten til Gud og lydigheten til keiseren, så ga oss det maktfordelingsprinsippet som vårt demokrati og vårt storting og hele vårt system bygger på, med borgerlige rettigheter for individene. Sånn kunne vi gå gjennom alt som er viktig for oss. Jesus førte til at vi fikk undervisning. Når kristendommen spredte seg, så fikk vi undervisningssystemet. Hvis ikke Jesus var født, så hadde de heller ikke fått barmhjertigheten og sykehussystemet. For det oppstod dessverre bare i den vestlige verden, i Jesusland. Men i land med høy J-faktor. Alle de andre måtte lære det av denne verden når det led på ganske sent i historien. Og u-landene, de er det kommet ny forskning om. Det eneste som virker for å få til utvikling i u-landene, kom det i et av de mest berømte amerikanske samfunnstidsskriftene. De ble selv sjokkert når de fikk rapporten på bordet ny forskning som sa at misjonærer var den eneste u-hjelp som hadde signifikant utslag i undersøkelsene. Der det var misjonærer for 100 år siden, der var det lengre levealder, der var det større lesekyndighet, og der var det mer utvikling. Alt det andre som var pøst inn av uhjelp, kunne ikke de i det samme statistiske materialet finne skikkelig signifikante utslag. Så det ble rett til slutt. Samfunnsvitenskap ble fastslått at misjon er den beste uhjelp. Hvis ikke Jesus var født, så hadde ikke vi hatt hele denne hjelp til flyktninger og til den verden som lever i fattigdom og nød. Fordi at de landene som ikke har noen Jesus-tradisjon, de er bagatellmessige i hva de gir til uhjelp og penger til andre. Og når flyktningene kommer fra islam, så setter de ikke kursen nedover til sjeiken i Saudi-Arabia. Så de står klar med alle sine oljepenger, land som flyter av olje og honning. Nei, de setter kursen mot Jesusland som Norge og Sverige og Danmark, som har en lang kristen tradisjon. Menneskeverd, barmhjertighet, undervisning, musikk, arkitektur, vitenskap og vitenskapsbegrepet som oppstod i katedralene og klostrene på 1100-1200-tallet, som den fremragende agnostiske forfatteren Rodney Stark har vist i sine bøker. Vi ville ikke hatt dette om ikke Jesus var født. Men fremfor alt frelse og forsoning og den svake Gud som kommer med kjærlighet til alle. God jul og Gud velsigne deg.